Merry Christmas! Hei, velkommen til julekroken min. Jeg heter Elin. Jeg har kanalen Elin SFX Makeup. I dag så tenkte jeg å vise en veldig kjapp prosess av hvordan jeg har sminket det her. Og dere skal da gjette hvilken karakter jeg er fra hvilken film. That's it, I'm not going. Husk, vær snill, ellers så blir det ikke noen julegaver. Ellers håper jeg du får det du ønsker deg. Ikke hår i munnen. God jul da.